Hei og velkommen til min fjerde YouTube-video. I dag har jeg med en kamerat av meg som heter Rasmus. Han bor i Oslo. Før så bodde han i Stavern. Si hei da. Hei, jeg kommer fra en annen kanal som heter Plantekrone. Ja. Dere burde sjekke ut den nå. Ja. Dere kjenner han sikkert fra Plantegudene, men du vil se på båten min, Rasmus. Rasmus, se på båten min. Jeg tar båten min på andre siden. Se her. Ja, denne er. Andre siden går du på med båten. Nei, du ser her. Det, her er båten min. Vet du hva den her båten heter? Hva da? Det er paien. Det heter faktisk min. Min heter Shark Hunter. Kom da, vi går og finner noen paien. Ja. Men i hvert fall dere kan se på, dere må sjekke ut de nye videoene som kom på planten. Snart vi skal lage, ja, vi skal lage så mye. Men det som er nytt i fysikken som ligger her, er at jeg måtte funne. Jeg har aldri hatt vett. Jeg har aldri hatt vett. Det er jeg, og du gikk helt under vann. Det går helt opp i lufta. Du, yeah. Du, du. Du er litt sjø, eller? Jo, vi har pumper jo. Jeg vet det. Men du, se hvor rask båten det er forhold til din. Vi har fått en stykke og Oida, du går helt uten vann. Hvilket island skal vi til? Blir det med å gå til Monster Barrage? Der er det veldig mye haier. Men, bare følger til min båt her. Ok, men du glitcher veldig. Det gikk så helt fint. Du må få se her da. Åh, du hopper skikkelig. Ja. Jeg hopper og tigger. Nei, der har jeg! Nei! Nei! Jeg tar den! Jeg prøver! Hvorfor treffer jeg den ikke? Jeg kommer! Jeg kommer! Nei! Dere må ha det til meg! Å nei! Nei! Han tar båten min! Nei! Båten min synker det nå! Nei! Å nei! Nå har jeg den sulten! Jeg lever jo fortsatt, men jeg er langt under i vannet. Jeg er sånn til lyst død. Men du må komme og save meg! Ja, men save! Tenk på meg litt da! Jeg må fight! I mellom liv og død. For å overleve den. Backpack. Jeg har ingenting. Er det sharker? Ja. Hjelp! Vi må bare resette oss og komme oss tilbake. William, jeg ligger ute i vannet. Noen må hjelpe meg. Ja, hvor hen ute i vannet da? Eller jeg kan se deg på mattet da. Greit, jeg kommer og redder deg. Skal jeg ta redningsskøyta mi? Ja. Ok. Jeg er langt ut på havet. Da tar jeg redningsskøyta mi. Det kan ta litt tid da. For jeg må bare... Jeg løper og sånn. Nei, jeg tror ikke det. Det er stor tank, så da tror jeg.
Ja. Nei, bare glem det. William, du må dra. Følg etter min båt. Du må dra til en sånn øy her borte. Skal vi ikke dra til Monster Barrel? Ja, men jeg ønsker en ny øy. Jeg har lyst til å bare se hva som er det. Mener du den der... Mener du Shadow Islands? Nei, den der... Den der er Shadow Islands. Ja, det er det jeg sa. Shadow Islands. Nei, var du ikke? Nei, haha. Du tror. Mamma. Det er en dag som er vært. Vært? Jeg skal prate med gruppa. Ja, men båten min synker alltid. Vi møtes i Shadow Islands. Å, faen. Vil du ikke bare sitte på meg? Du vet at det finnes en val i dette spillet. Jeg vet det. Men du må dra til en sånn annen øy, da. Ja, den heter... Du vil ikke sitte på med meg. Det går mye raskere. Men jeg må bare føle litt. Siden det må gå lei, vet du. Jeg er glad at jeg kan se ut. Jeg er der. Kom her. Jo, men... Mamma er her. Skal lukke døra opp litt? Skjedde du alt? Jeg bare kjører opp til meg mens han er minecart. Jeg ser båten i langt ut. Det er langt unna nå. Det er ikke langt unna, men det er så vidt jeg nesten kan se deg. Du, en nubre båt på lasten der. Du, jeg ser deg. Jeg er oppe på toppen av den mountain. Med cashier. De bølgene er så kraftig at du skal ha den. Ja. Og Gilbert. Gilbert? Hvem er det? Det er sånn Gilbert fikk her. Hey there. I've heard there is a secret cavern behind this pile of blue here. But I can't seem to find a four stones. No. One. Six. Then welcome back to me if you can do my. Jeg skal sjekke hva slags fisk som er, da. Gjør det! Jeg fikk en sånn veldig bra fisk, men den er skippet på 3 sekunder. Nei! Nå fikk jeg en veldig dårlig tid. Jeg fikk common stadia mulighet.
fisk. Jeg er ferdig å nå en fisk. Det er ikke sånn at jeg fikk en red fisk i det. Ikke så langt ut på sjøen. Ja, men jeg vil ikke ha det red fish. Jeg har ikke lyst til å røde fiskfamilie. Jeg får jo bare sånne amerikanske røde fisk. Fisk jeg ser på noe annet nå. Ja, i hvert fall jeg går inn i bussen. Jeg får jo bare samme fisk. There is the secret cave. I know. Og så han spiller rød fisk. Altså, det er noen andre inne i den secret caven. Ah. Ja, men... jeg fikk mini mat. Jeg er bare fishing med Secret Cave. Jeg fikk mye mat. Jeg greide ikke. Det er noe bedre. Ja. Veldig rar rødfisk. Ikke rødfisk, men blanding av rødfisk og blodfisk. Ikke finnes det. Fikk du bluefish-tuna? Jeg fikk rødfisk. Vet du hva? Hvor finnes det en dam oppå fjellet? Er det en dam oppå det store fjellet her? Nei. Har du ikke? Nei. Det er det jeg har pleid å ha vært på som andre øyne. Samme det, ja. Jeg bare... Det er noe sånn det er bra rød fisk. Nei, det er en annen tarpon. Jeg drar til vanlig verden igjen, da. Den bra greia. Jeg har fått en fisk. Jeg fikk en... De rødfiskene er egentlig ikke så bra. Men noen ganger, da fikk jeg sånn annerledes rødfisk. Jeg var sjokk.
er du siste året? Nå skal jeg få månlet på en dårke. Så er det en par sko. Noe bra. Det var en dårlig greie her. Kalle du! Har du svært ikke? Vi har en bein. Ja, du er mye bedre enn meg, da. Du har levd 24. Jeg har bare levd 24. Som jeg ser 20. Det er egentlig ikke så skikkelig mye jeg har fått. Skal vi se hvorfor jeg er i level 24? Hvorfor? Fordi da, i sted så drepte jeg så mange haier at jeg fikk så mye penger. Jeg kjøpte meg bra ting. Og at man får expa å drepe haier. Jeg skal dra tilbake til... Jeg skal da dra tilbake til vannverden. Og så selge tingene jeg fischer. Halla. Før jeg fikk mat. Jeg skal bo i akvarium. Nattfogelfisk. Jeg fikk nattfogelfisk. Det er veldig bra nå. Nattfogelfisk. Ja, nattfogel. Jeg kaller den nattfogel på grunn av det. Nattfogel. Jo, jeg fatt med de vannet. Jeg kan ikke svømme. Jeg skal bare fiske opp og ta masse sånne symboler. Ja. Nå har jeg faktisk fått noe bra på bruken, var det? De fuser fint. Ja, men takk. Tarpon, tarpon. Var den bra? Det er et tarpon. Jeg får sånn tidligere på den. Å! Hva er det? Nå kan jeg få noe veldig bra, siden den går veldig takt. Den viser streken. Hvor er det ikke ny type fikk? Jeg synes du var med bak. Har du litt på noe? Hva gir hun? Nei, det er en ny fiskkartoffel. Rasmus, vil du høre alle lydene jeg kan lage med min samme mixer som jeg bruker til headsetet? Vil du høre alle lydene? Ok. Kan jeg lage? Den var veldig lenge. Jeg gidder ikke å høre på hele. Den tar 2 dager nesten. Neida. Ja, jeg tror videoen blir over nå. Ha det! Sleng inn en like og trykk abonner.